Hei, jeg heter Kajsa og 10 år. Du har kanskje hørt om meg før. Jeg og hunden Santo har vært med i 2 barnebøker sammen og flere underholdningsfilmer. Men nå skal du få høre historien da jeg kjøpte gave til matmor. Slik begynte det. Det var en morgen, da jeg våknet, lå det sokker rundt meg. Men se, alle sokkene matmor har slengt rundt meg. Her kan de ikke ligge. Jeg får putte dem i skittentøyskurven. Her er en til. Og enda en. Den pedalbøtten er litt klønete å tråkke på. Dette er siste mann. Jeg får ta meg av skittentøyet, tenker jeg. Er det ikke snart på tide å få montert heis i dette huset? Det er jo så mange trapper. Så må døren opp. Nå er det klart til å legge tøy inn i vaskemaskinen. Større plagg er litt mer vrien å få inn i maskinen, men jeg skal greie det. Denne sokken er enkel å legge inn. Se så fint det går! Ferdig! Nå må jeg bare ta i litt såpe, og så sette den i gang. Helt ferdig! Så er det bare å gjøre klart til frokost! Filmen er laget av hunden Kajsa og matmor Torhild Hansen. Flere filmer og bøker ser du på nettsiden http://tormaha.com.
Kajsa har vært med i 2 barnebøker sammen med hunden Santo. Bøkene er ikke i bokhandelen og kan kun kjøpes via Toril Hansen. Matmor har også skrevet en egen bok bare om Santo sitt liv. Santo er også med i 5 andre barnebøker. Den ene barneboken er også oversatt til engelsk. Flere filmer og mer om bøkene kan du se på nettsiden. Hundene har også bidratt til å illustrere fagbøker som Toril har skrevet. Om triks og sportrening. Bøkene kan du lese mer om på nettsiden http://tormaha.com. Der kan du også bestille bøkene. Dette var slutten på denne episoden om storpuddelen Kajsa.